velkommen så mye tilbake til en ny video. I dag befinner vi oss på Minas kontor, som dere ser. Og det vi skal snakke om i dag er middagsplanlegging. Hvor mange ganger har du vel ikke kommet hjem fra jobb, og så begynt å tenke, hva skal vi ha til middag i dag? Det er en evig kamp. Så ender det kanskje med da, at man kjøper noe ferdig mat, man spiser kanskje bare en brødskive i stedet for en ordentlig middag. Og dette er jo alternativer du kan gjøre hvis du er alene, men hvis man er en større familie, så kan dette kanskje være litt mer vanskelig. Raske løsninger kan jo også fort bli litt dyrt, typ at du kjøper en frossenpizza, du kjøper noe ferdig mat av noe slag. Det blir ikke billig i lengda. Og ikke bare det at du ikke vet hva du skal lage til middag når du kommer hjem fra jobb, men det er også den biten med at du kanskje ikke har det du trenger for å lage det du ønsker akkurat der og da. Og så må du på butikken. Og hvis du gjør sånn veldig ofte, så blir det veldig mye penger ut av det. Det blir handlet veldig mye, og det er ikke noen plan rundt det. Så mye går bare rett i søpla, fordi det ligger og blir dårlig. Man tenker bare at, ok, jeg trenger sikkert litt salat, jeg trenger sikkert litt sånn, jeg trenger sikkert litt sånn. Men så trenger man ikke det, for man ender opp med å lage noe helt annet. Så ved å planlegge hele uka hva du skal til middag, så kan du både spare tid, penger, og du kaster ikke så mye mat. Dette er i hvert fall et stort problem hos min mor og far, så jeg tenkte at jeg kunne jo kanskje hjelpe litt til da, for å se om vi kan få til en løsning som funker godt. Jeg skulle gjerne lage et sånt opplegg på meg selv også, men jeg bor litt her, litt der, jeg bor i en bag. Så det er vel mest, først og fremst der problemet ligger, hvor mange kommer til middag. For det vet man liksom aldri, vi er ikke så veldig flinke til å planlegge det. Jeg har kikket litt rundt på hvordan andre folk gjør det, og så har jeg tatt med meg ting som jeg tror kan funke for vår familie. Og så får vi se om det her faktisk fungerer i fremtiden. Vi må jo teste det her litt og se om det er noe for oss. Men jeg har fått tenkt å vise dere hva jeg har tenkt å gjøre, så kan jeg heller oppdatere dere senere på hvordan det her faktisk fungerer. Bruk litt tid på søndagene for eksempel. Gjerne sammen med hele familien. Og så har du spart av frustrasjon og mas for resten av uka. Hvem ønsker vel ikke det? Først og fremst så trenger du en skriveblokk, eller altså... Man kan jo bruke hva som helst man vil her. Hvis jeg skulle lage det her for min egen skyld, så ville jeg gjort det skikkelig fancy og satt inn en egen perm kanskje, dekorert litt, men det er fordi jeg elsker å gjøre sånne ting. Men jeg vet at skal dette fungere for min mor og far, så må det være enkelt, og det må være noe som de også kan sette opp uten at jeg er til stede. Så derfor så har jeg gjort det bare på den enklest mulige måten. Hvis dere er en familie som har litt større barn, som kanskje er vekk ved middagstider eller sånt noe, dere vet liksom aldri hvor mange som kommer til middag, så kan det være greit å ta med det steget som jeg har gjort her. Så da må man samkjøre planene til alle i familien, og finne ut hvor mange som kommer til å være hjemme på de respektive dagene. 3 stykker hjemme, vi har 2 stykker, eller så er det kanskje 4 stykker hjemme. Steg 2 er å lage en lang liste, så langt du bare klarer, med alt du vet hvordan du skal lage, og alt du har testet ut, og alt som familien liker. Jeg har bare skrevet ned noe her bare for å vise. Det vanskeligste, synes jeg, med når du skal finne ut hva du skal til middag, er å huske på hva du faktisk kan. Så ved å skrive ned alt sammen, så kan du bare plukke deg ut retter fra den lista her. Personlig så har jeg en egen sånn, kaller det kokebok, hvor jeg skriver ned alle de oppskriftene som jeg har prøvd, og som jeg har likt. Da har jeg alt det samlet på ett sted. Så en sånn liste kommer til å komme veldig godt med når du skal planlegge uka di. I tillegg så kan du også lage en egen side hvor du har printet ut oppskrifter du har lyst til å prøve. Kanskje egentlig legge alt i en perm, for eksempel. Så du kan enten skrive lista på den måten her, bare lage en lang, lang liste, så lang du bare klarer. Eller du kan sortere rettene opp i hva innholdet er da. Om det er kjøttdeig i en rett, om det er kylling, svin, fisk, om det er suppe, om det er pastarett. Ja, du kan lage forskjellige kategorier nedover her, hvor du putter inn rettene som du vet hvordan du skal lage. Så den type organiseringen her kommer veldig godt med når vi skal gå til vårt neste punkt. Da har jeg laget nok en liste. Her er da hva vi har, og hva som må handles. På hva vi har, så kan du ta en titt i fryseren, kjøleskapet og matskapet ditt. Her har jeg bare tatt noen enkle stikkord med på en måte hovedingrediensene for å kunne få til en middag, men du kan jo gjøre lista mye lengre enn det her. Da kan vi starte med hva kan vi lage ut av det her for å få brukt opp det. Så kan vi heller lage en handleliste etter hvert for å spe på det du trenger for å lage en viss rett. Ok, vi har kyllingfilet. Hva kan jeg lage med kyllingfilet? Så da kan vi jo kikke på lista vår med alle rettene vi kan lage.
da kommer den lista her godt til bruk, og heller putte det inn i visse kategorier. Da kan du bare gå til, ok, kylling, hva kan jeg av kyllingretter? Plukke det ut, vips, da har du en ferdig rett. Noe du også burde gjøre er å bruke Google aktivt. Her kan du bare google enkel kyllingrett, og så ser du hva som dukker opp. Ok, så da har vi hva vi har. Vi har liste med hva vi kan lage, og vi har uka vår. Så for eksempel på mandag, da vet vi at det skal være 3 stykker hjemme. Vi kan jo da starte uka med å lage noe av kylling for å få brukt opp den. Kylling, ris og sursøt saus. Da har vi jo kylling, og vi har ris. Da kan vi skrive opp den her. Så må du da tenke, er det noe mer du trenger for å få den retten her komplett? Ja, det hadde kanskje vært godt med en salat inntil da. Og da ser vi at okay, vi har salat, agurk, litt kjip salat kanskje, så du kan skrive opp hva du ønsker å ha mer av i en salat. Vi kan for eksempel skrive opp paprika, vi kan skrive opp mais, bønner, druer. Og da er mandagsmiddagen planlagt. Så har vi tirsdag, her har vi 4 stykker hjemme. Og da vet jeg at vi har ganske mye kyllingfilet for eksempel. Så du kan jo steke opp litt ekstra av kyllingfileten på mandagen, og så kan du bruke det i en wok på tirsdag. Så da har vi kanskje litt paprika til overs fra den handlelista her. Bønner kan vi også ha i wokken. Gulrøtter har vi her, det kan vi ha i wokken. Så kan vi kanskje sette opp brokkoli da. Og så vet jeg også at vi har en sånn hermetisk boks med wok-grønnsaker i skapet. Ok, da har vi en ferdig wok da. Skriver vi opp kyllingwok. Så har vi kommet til onsdag. Her er mamma alltid barnevakt for barnebarnet sitt. Så her spiser vi alltid noe han liker. Og det er som regel potetstappe og pølser. Poteter har vi. Vi har ikke pølser. Så da kan jeg skrive opp pølser på handlista. Og i løpet av uka, så altså, vi lager alltid for mye mat. Så på torsdag så kan vi ha en restedag. På fredag så pleier som regel å slenge sammen en pizza kanskje, eller taco, litt sånn fredagskos. Så vi kan jo sette opp pizza her da. Alt for å lage pizzabunn har vi i skapet. Vi trenger da kanskje kjøttdeig. Og så har vi bacon, det kan vi bruke på pizzaen. Av ost så pleier vi alltid å fryse ned den siste lille biten av osten i fryseren, så det har vi også. For egentlig vi har det meste til å kunne lage en pizza. På lørdag så er det alltid pappa som lager mat, og da trikser han og mikser han frem et eller annet godt nå, og lager ganske stor mengde av det her. Så det alltid, nesten alltid er rester igjen til søndag. Så vi kan jo skrive rester på søndag også. Og på lørdag så da blir det liksom bare litt sånn, ja, det vi har å lage mat av. Den avgjørelsen pleier som regel å bli tatt på den dagen egentlig, utifra hva man egentlig har lyst på den dagen. Så den lar jeg bare stå åpen. Så da vet man hva man skal ha til middag hver dag, hvor mange som kommer til middag den dagen, så ikke man lager helt ville porsjoner eller lager for lite. Nå har jeg jo bare på en måte visst dere hvordan det skal gjøres, dette er ikke realiteten. Så den lista her kommer jo sikkert til å bli lengre, og du trenger jo andre ting som melk og brød og hygieneprodukter og alt sånt nå. Men det er middagene jeg har lyst til å fokusere mest på i den filmen her da. Så da tenker jeg at dette blir planlagt på en søndag, og så kan man handle på en mandag. Og så kan man jo også notere seg hva man kan gjøre dagen før for å gjøre dette litt lettere. Nå starter vi mandagen her med kyllingfilet, så den kan du da ta opp på søndag, eller du kan ta den opp på mandagsmorgen. Skriver jeg her, ta opp kyllingfilet. På onsdag så skal vi jo ha potetstappe, så da kan vi på tirsdag skrelle poteter. Du kan liksom gjøre litt sånt da, for å kunne planlegge enda bedre. Og denne kalenderen her burde jo henge fremme på et synlig sted, hvis ikke så glemmer man det jo med en gang. Så mitt tips er å henge det på kjøleskapet. Jeg håper ikke dette ble alt for rotete, men det er kanskje litt som å ordnes, hvertfall første gangen du starter med dette, så kan det være litt planlegging. Men etter hvert som man blir bedre på å skjønne, skru om hjernen til å skjønne hvordan dette fungerer, så vil jeg tro at det går bare kjappere og kjappere. Hvis du har en fin måte å planlegge uka di på i forhold til middager, så skriv det gjerne i kommentarfeltet under. Noe jeg også har lyst til å gjøre er å lage en film om meal prep, altså preparere maten for eksempel på en søndag da. Så det blir enda lettere og enda mer effektivt å lage middag resten av uka.
Hvis du vil se en sånn type video, så gi gjerne den filmen her en tommel opp. Da kan jeg prøve å få til det. Så jeg avslutter med tipset, aldri legg deg uten å vite hva du skal ha til middag i morgen. Hvis ikke, så blir det et helvete. Da kan vi si takk for oss her på Minas lille kontor. Vi ses i neste film. Ha det!